Hei alle sammen. I dag det 75 år siden FN ble etablert. Gratulerer med dagen. Det FNs bursdag. Jeg vil gratulere FN så mye med 75-årsdagen. Det en stor dag å feire. Gratulerer med FN-dagen. Kjære FN, gratulerer med dagen. Hei alle sammen, og gratulerer med FN-dagen. Hei, jeg Mathilda. Gratulerer så mye med FN-dagen. Gratulerer med FN-dagen. Hei, jeg Line Eriksen Søreide og utenriksminister. Jeg vil si til FN, gratulerer med FN-dagen. FN den viktigste organisasjonen i verden for at vi skal kunne skape fred, og bekjempe fattigdom, og også løse klimakrisen. Og da må vi jobbe sammen. Derfor så betyr dette noe for oss alle sammen. Det betyr noe for Norge, alle land i verden, for deg og for meg. Derfor det gøy å være her i dag og gratulere FN med 75-årsdagen. Og jeg ønsker meg også at vi skal ha et sterkt FN også i fremtiden.